Hei! Nå skal jeg prøve å vise dere litt av den småningen som jeg har lært oppover 25 år på verdenscup. Nå er jeg mosjonist, og gjør det litt lettere, men likevel er det viktig å ha gode ski. Nå er vi spente. Hvordan vi skal gå vinteren fint til møte? Ja, det er for så vidt jeg også. Men vi... Nå har jo du fått lagt skia dine her. Du har jo vært flink. Du har tenkt på småning, altså glider, sånn at skia skal være klare for sommeren. Ikke sant? Nå er det vinter, så nå må den av. Og det startet vi veldig enkelt med å finne siklet. Og så går du bak i... Så tar du vekk den småningen. Veldig... Det er veldig greit at denne siklet er skarp. Ja. Og da får du vekk den gleiden du la på for sommeren. Nå er det jo såpass mildt ute at da er det litt ikke farlig om du bruker den gleiden. Hvis det hadde vært kaldt nå, så ville jeg jo lagt på en kald gleide for å få optimal deg i. Men nå er det jo bare et par minusgrader ute, så da vil gå den her veldig fint. Nå er det viktig at du glider, eller tar siklingen den retningen. Du må ta den retningen som går, ja. Det er fortsetningen. Fastretningen, ja. Da, det er litt lettere, for da... Jeg tror ikke du stryker med at du tar feil vei. Men da får du i hvert fall håret til å gå rett vei. Ikke sant? Da går det frem og bak, har du gjort jobben. Så tar du bare vekk, veldig enkelt. Nå har jeg faktisk mye lenger for min, etter å ta den også. Ta midtranda, det er viktig. Da har vi en sånn midtrandssak. Eller du bruker den som du følger med i klistertuvene. Og det... Du stryker heller ikke med om du ikke tar vekk den. Men dette her er en sånn rand som gjør at skiet ikke glir så fett. Utsikt, så den er styringsstabil. Ja. Så tar du en børste. Og da står det stort sett en pi. Sånn at, grunnen til det er at hvis du begynner å ta det andre veien, så kommer alt den smusse som er. Det husker jeg kommer inn i. Så da er det greit å følge anvisningene. Og her, her er det egentlig bare 4-5 tak. Hvis det er profesjonelt, så har du noen rotorbørste som du kan virkelig gå bort over. Ja. Men for høstmotionistene da, så er dette helt greit. Nå får du vekk den gleiden som ligger nede i strukturen. Det gjør jeg. Og da... Sier jeg at du skal ha seg skia, så føler jeg at dette er egentlig nok. Ja. Det får holde. Ja, for å holde. Det er jo litt liksom... Dette her er egentlig på syns skyld da. Hvis det er da du ser, etter å tørke over her, at den er helt svart, da har du ikke dritt i skia dine, så da vil jeg anbefale at du legger en tur til og får vekk. Men du har jo gjort hjemmeleksen, ja. Gjort hjemmeleksen, ja. Så skal vi legge på småning. Og da er det jo sikkert noen som har sett at det er mange som står trykke på en ski, og at det er en sånn streka på skien. Det er noen type småningsfelt. Og da er det en type sanne her hakk i skien. Og da, hvis du finner ut at du skal smøre frem til den fremste der, så kan du gjøre det liksom hele sesongen. Ja. For da vet du at det er der, da har jeg både god glid og godt feste. Når du er på sportsbutikk, så får du veldig øppet målt ut dette. Men da tar du en kopp. Og på den korten kan du legge en sandpapir. Og så er det sikkert sånn som lurer på, ja, skal du ødelegge skien? Og det, grunnen til en gjelder dette, det er at da får du opp masse hår. Og så fester småningen sin mye bedre. Når du da smelter den, så sitter den mye bedre. Så det vi gjør nå, det er at da kan du sikkert gå veldig mange turer. Hvis det er fint ute. Og hvis det er veldig hardt, så sliter ikke du vekk småningen. Da har du småningen her i løpet. Og der akkurat samme prøver å gjøre dette her i lenderetninger. Du kan helt sikkert gjøre sånn. Og kjøre skrått. Personlig så synes jeg det er minst like bra å ta det i lenderetninger. Og da blir...
når du lager et system her, så det mange som lurer på hvor langt bak vi skal gjøre det. Og jeg bruker å si at når du kommer til hele kappa, da kan du egentlig stoppe. Bak i her, da mønster du, hvis du veldig redd for stor fart, både på flatt og nedover, så kan du gjøre det jævlig for at du bremser det veldig. Men hvis du ønsker å ha, hvis du ønsker å gå litt og fint på ski, så stopp her, for da er det spennende slutt. Når du glir ned bak, så skal du ha trykket på helene, skal du ikke? Og hvis du er sånn proff som deg, når jeg sitter og begynner med sleten, så går alt og godt, alt jeg vakker oppover, så prøver jeg egentlig bare å sitte her. Men når du skal, hvis du heter Martin Jonsson Sundby eller Petter Nordtun, så er det veldig ofte, ofte du sitter på her og løfter for å få luft i småningen. Men jeg var alltid sleten, så jeg satt ordentlig. Så, når du nå har fått gjort dette, så er det veldig greit å ta en type, enten en litt sånn kald småning, type blå ekstra, eller at du da finner en grunnball, da, som da, ja, den som sviksa her, den heter VG35, og den binder, altså, da fester den seg veldig til skia, og du slipper å slite småningen så fort. Så det er grunningen, da? Det er grunningen, ja. Det er det. Men den her kan være litt sånn små, vanskelig å legge. Kan fort bli klumpa. Så hvis du føler deg som amatør, så er det også greit å bruke en vanlig litt sånn blå eller grønn. Ja. Men bruker du smørjern etterpå? Da bruker jeg, har brukt smørjern. Ja. Så vi kan jo vise meg forskjellen på samme skia her. Der, da legger du et godt lag. Ordentlig, da dette skal du smelte inn, og du skal ikke, så, da sitter den godt. Så dette var en blå ekstra. Her kan du se at hvis du skal legge den her, så må du være litt mer forsiktig. For det er veldig fort gjort at den kan klumpe seg opp. Men ikke tvil om hvem som heller mest, det er grunnballen. Lite tips det er at den kan godt stå litt kald. Smøringen står litt kaldt? Ja, da er det mye lettere å smøre ut i. Altså, er han i romtemperatur, så er det veldig godt gjort at han klumper seg. Klumper seg. Dette er et strykejern. Du kan sikkert bruke strykejern som du har ødelagt med, og så stryker du på kjorte. Dette her er et vanlig strykejern med grader på. Og her er det da sett på 110 grader. Så er det helt sånn normalt. Så, og da legger den veldig enkelt på. Og så prøver du å få det ned i skia. Det her. Og ser du ut som det forsvinner, det er et godt tegn. Det. Hvis du er superflink da, så setter du skia ut. Og så sånn at den helst er kald. Akkurat. Ja, for da. Så når du gjør dette på en ski, så kan du sette den ut, mens du gjør den andre. Og så gjør du den andre. Og da kan du ta den inn igjen, og da får du grunn til det, da herter sålen seg. Og hvor lang tid bør den stå ute da, sånn optimalt før vi går på med oss? Nei, hvis det er veldig kaldt ute, så er det fort gjort. Men, ja, da får den 4-5 minutter helt toppen. Hvis du virkelig skal herre, og du har tenkt å gå konkurranse og litt sånn, da er det på, så så kan det gå stå ut hele natta. Men, så dette kan du da gjøre dagen før, og så kan du ta dagsaktuell smøring dagen etter eller uka etter. Ja. Men hvis du i vår hverdag med både tidsklemmer og andre ting, så er det for så vidt greit at den står i 5 minutter. Ja. Men det som er greit nå da, nå, hvis du tar deg tid til dette her, så sliter ikke du småningen så fort. Er du i Nordmark, eller Lillomark, eller på Havfjell, eller på Hytta, eller nede i Vestfold, eller oppe i Nord-Norge, så er det alltid slitasje. Og den, og nå ved da snøven, ikke, altså småningen er ikke slitsom mot snøven med en gang. Nei. Så, er det, når du skal legge mye her fra, og hvis det er rundt 0 grader, så har du da startet på en type blå ekstra, så kan du begynne å gå oppover. Så kan du bare si, ja, men jeg skal ut og gå på 0 grader. Ja. Så da
då tar det bara den som går för null. I det här tillfället är cirka en VR50. Hvis du går rätt på så är det väldigt fort gjort att den bara blir sleten av. För då binder inte den. Derfor, du må gå nivåene ja, oppover. Helst. Mm. Og det sier ikke for at folk skal selge mer småning. Det sier for at da får du en veldig mye bedre opplevelse når du går. Men da trenger ikke du ha det tjukke laget. Nei. Du legger det tynne, hyggelige laget, og så gneker du veldig fort ut. Og det du gjør da kan du si at den inne skien her, når du har tatt det grunnarbeidet, så smører du inne skien her på 2 minutter. Ja. Men noen har sagt at man skal legge pyramideform, er det... Det är inte dumt. Det är inte dumt. Det är inte dumt. Men det är ju då du kan du det. Ja. Det är inte något farligt att lägga de lagen helt fram. Nej. Jag brukar säga att det är mycket bättre att du har gott fäste. Du får en mycket bättre tur med gott fäste än dålig glid. Ja. Så med en gång du börjar med pyramider så då har du liksom kontroll på lagen dina. Ja. Är du första gång smörrar så vill jag oss mot lika långt alla 5-6 lag. Inte sant? Det vill. Så det är och då handlar det här om väldigt lätt tynne lag, inte något sånt att men då brukar du inte smörjärn mellan. Nej, då brukar jag en klosse. Ja, ska vi men det är stor skillnad på att sätta sig ner, ta tak i smörjan och så smörja så. Mm. För då får du tjukke lag. Mm. Och sliter du ett tjukt lag så är det borta så länge. Men små tynne är mycket mycket bättre. Och då handlar det bara lite om att ha det sån lätt över. Och så tar det lite sån tid till och så där så att jag får smort över hela skian. I fargeläggning, liksom det här är egentligen lite för du bara så jag aldrig var god till då. För jag krotade väl när jag kom med det här. Och så kork och lätte. Du kan også legge tyngden på alt du måtte, men det er klart, lette fine tak er mer enn opp. Det er det. Hvis du legger, hvis du skal opp til en 0 grad nå, så handler det egentlig bare om å ta sand til det. Og så ser vi, når du ser Marit Jørgensen smører, står og smører ski, så gjerne egentlig har fått sammen med at han er en liten rann mer nøye, og så kan han bruke litt mer tid sammen med at Mari skal bli litt nervøs. Ja. Men du gjerne egentlig har fått det samme. Så, og når selv sånn som hun og Therese og Martin da, sier at jeg plutselig får klatte skis, da er det for at jeg har skrenset for mye, og skismålningen har glitt da. Ja. Så det skjer selv på proffa. Ja. Det gjør det. Så hvis vi tok en 40 nå, så kan vi ta en 45, så nå finner jeg 40 her, ja. Legger to tynne lag med denne, og så kan du avslutte med en 50, og da har du småningen å binde seg hele tiden til hvert enkelt småning, og da blir den ikke av. Det er smart. Men da er supertriks her å følge alle nivåene på den smøringen du har, og ikke hoppe over noen. Ikke hoppe veldig langt, nei, for nei. Det, om du hopper over, hvis du skal enda lenger opp, så hvis du skulle helt opp på 70 for eksempel nå, kan ta tid. Så tar du tid. Ja. Da vil jeg heller lage en liten twist der i bånd. Men hvis du skal være opp til 50, så er det 3 småninger. Ja. Det er veldig enkelt. Og så er det jo hva når du nå har fått den småningen her og skal ut og gå på tur. Og da er det hva putter du på i drikkebeltet? Ja, det må jo være 55, da er det litt toddy. Ja, det toddy, det må jo selvsagt være med. Men da... Da går du en opp på den du har i beltet. Ja, da tar du med den... toppsmålingen din, ja. Du har nå, og tar du med 50. Den tar du med i beltet ditt. Og så tar du med 55. Ja. Og da, hvis du ikke har sett helt rive ruskene feil på den gradestokken, så er det nok. Så er det nok, ja. Det er det. Og da trenger du egentlig ikke mer, så da kan du gå så er kule. Ja. Så det vi da sier, da har vi konsentrert oss om feste,
Her i midten. Mm-hmm. Og så vil gli inn på yttersiden. Dette høres jo fantastisk ut. Ja, det ikke så, akkurat dette ikke så vanskelig. Nei. Så er det jo, kommer jo litt an på kondisjonen da, og teknikken. Ja. Det skal vi ikke snakke om nå. Det skal vi ikke snakke om nå, ja. Dette er det. Hvis du, hvis du ville nå helt opp til den, mm-hmm. Så, så er det... Da har du nog först gjort lite fel akkurat i starten, ja. Sannsynligvis. Men det är inte något farligt och så hoppa över då 65 och sånt. Men, men jag syns du se lite på det gravstocken för en gång och smörja. Ja. Och hvis du bor inte så långt från löpa så kan det ju vara att det är mycket mer slitsamt än du tror. Ja. Och då är det grejt att göra den jobben här. Men har du gjort den jobben här? Mm. Så ska inte du det är fort gjort att det här kan vara väldigt många tror jag. Men visst då har visst temperaturen ändrar sig lite grann. Så har vi lagt ett perfekt så blir lite mildare. Mm. Då lägger vi på ett då bygger vi oss lite upp igen. Ja, alltså det kommer ju an på hur mycket du har slitt då. Hvis du har slitt, hvis du inte har slitt noe som helst, mm. så kan du lägga upp på då får du lite dåligare gli. Men hvis du har slitt litt, så väljer jag att tagit och tappa smågrejer. Ja. Och så gjort en helt på nytt i alla fall en ganska samma jobben en gång till. Ja. Det kan hända kedligt, men det här det går egentligen väldigt fort. Nu står du inne i här på cirka 5 minuter. Ja. Och det du bör ha tid till det. Mm. Ja, du är en helt annan glädje på turen då. Då du har väldigt mycket mer glädje. Så har du handlar ju lite om att ta vare på utstyret sitt og utstyret sitt, og da får man mer glede av det å vare lenger. Ja. Det var, nå gleder jeg meg til å gå bak deg. Ja, det. Jeg skal kjøre på teknikken. Se hva som skjer. Ja, det bra. Da det på tide å få på litt klister, da. Ja, og så er det jo mange som synes at klister er... klissete och äckelt att få lite på fingrarna lite sånt men det har faktiskt kommit sig väldigt. Ja. Senere tid, men vi måste fortsatt finna den smörzonen och så går vi på med den sandpapiret. Ja. Helt på lik linje så som vi gjorde när det var första småning. Så grundarbetet är det samma med att rensa och grivox. Ja, grundarbetet är viktigt. Men nu är det så att man kan faktiskt spruta lite på. Och detta är en grön. Och den är blir bara kallad på grönklister. Ja. Och den är väldigt enkel med att du bara sprutar ut och så. Och så dåvarna i fotboll. Ja, och så tar du du tränger egentligen gärna något mer, men jag är lite sån här syns det och det är fint att vi är lite in på här va. Och då det var så fort gjort. Ja. Det var det. Och så kan linjen helt säkert stå ut på samma måten som ja. Vi snackade med den grund på egen torsnorsky. Mm. Och när då linjen har fått härda sig. Ja. Så är det akkurat det samma. De bör gå grannet. Ja. Hvis du har lyst att gå över då till småning så kan du alltid göra det. Det här är sånt väldigt fort gjort för den gröna är fort gjort att du lägger så tjukt. Mm. Och då är det lite vanskeligt för en andra in. Men då kan du lägga blått. Mm. Och lilla. Mm. Och då när du har gjort det så har du liksom gjort allt grundarbete i spruteform. Ja. Så begge, alle de tre grunninger? Ikke når du kommer opp på den fiolette. Men da er vi på en... påsketur? Ja, litt sånn skare, ja. Skaretur. Mm. Det er det. Og da er det akkurat på samme måte. Mm. Du bare spruter ut av. Mm. Og så om du har lyst til å... om du har lyst til å gjøre noe mer med tommelen, eller om du har lyst til å bruke den på... korkvis, det
det egentlig ikke så nøye med. Jeg jo liksom da synes du det en moro å få litt klist på fingrene fortsatt. Ja. Og dette her veldig godt gjort. Det. Så får du din jag i den gode gamle universalen som blir brukt til alt under himmelen vår. Og universal, det mener jeg, det universal. Ja. Det det. Og ingen vet jeg at de gode gutta har blitt både verdensmester, olympismester og kanskje klubbmester på. Ja. Men da, den får du også på en sprutflaske, men tenkte jeg skulle bare vise en liten rolig hvordan den kan smøre. For det er jo noen synes det klistete. Jeg synes jo for så vidt det er at det klistete, men det veldig fort gjort det også. Men dårlig. Hva skal jeg ha igjen? Får vi ta lyfta nå også. Noen synes jo det er klistete, men det er jo greit å prøve. Ja. Og da, men du legger dem på så, en sånn fin måte at du kan legge ut sånn. Så får du noen få små sånn fiskebeinsbønster. Det er min måte å legge ut på. Så er det andre som bare synes at vi har litt dårlig tid. Så da gjør du bare, tar du dem bare med på denne måten her. Dette er når du har fått is i røven og ta dem med videre og legge på. Og da er det, da kan du, hvis du er inne, så kan du gå på en... Så hvis du er inne, så er dette her veldig greit å ta på en blåser. For da varmer du liksom opp målingen, og det er veldig lett å ta ut av det. Når du er kommet til, når du ligger på råd på batteri, når du er kommet til opp, helt opp på universal, så er det, kan du bruke den her, den ser oppi her. Akkurat. Og drager utover, på denne måten her. Jeg er liksom sånn, på den gode gamle måten her, at jeg bare tar hånda. Tar vi hånda, og så legger du dette ut. Og får plassert utover hele skien. Sammen med andre. Og da, når du har gjort dette her, parter vi turer frem og tilbake, så er skien klar. Det er jo like raskt. Det går seg kule. Vi har veldig, i alle fall når du har fått alle disse her sprayene her, så går det utrolig fort. Nå har du på litt sånn påskeføre med litt skygge og litt sol og litt diverse i sekken, så er dette kanskje den beste spåningen som er mulig å få tak. Litt appelsin og blister, så er det perfekt påsketur. Ja, dette er, og da har du... Dinje går, altså en universalklister, går til minus 3 opp til pluss 10. Ja. Du må sikkert legge i noe rødt hvis du skal perfekt, ikke sant? Men for en vanlig påskepryst, så er universalklister en fantastisk måte. Ja. Men hvis du da gidder å legge på et par sånne grunner som du da har på en klister du på spray i, så får du, da sliter ikke noe vekk. Nei. Så du kan gå på nesten hele påsken. Flott. Ja, dette var bra! Så nå skal du slippe å ta meg i handen. Så er det jo pløst å få vekk allting. Da er det jo om en har renseveske. Du kan sikkert legge litt snø, eller hvis du tar handsken bare rett inn i... Nei, hvis du tar handen rett inn i handsken, så er det ingen som ser det. Så det går bra det også. Yes! Så nå kan du komme deg ut og gå. Alt til makten får du en fantastisk god film. Vær så god! Takk skal du ha! Ja, håper at du lærte en liten grann det. Og så er det viktig det at hemmeligheter, de er til for å deles. Så du må dele dette her til alle du kjenner. Bli med å ta oppfordringen fra Oddbjørn og fylle navn på en venn eller kollega som tar godt vare på tingene sine. Da blir du med i trekningen av denne signerte smørekoften, og de første 100 får uansett tilsendt en flott Swix-lue.